Velkommen. Vi skal i denne filmen se på den trigonometriske sammenhengen mellom to vinkler og differansen mellom disse. Og det som er litt interessant er at her skal vi faktisk bruke litt vektorregning for å komme fram til denne sammenhengen. Vi tar utgangspunkt igjen i enesirkelen, som er slik at den har sitt sentrum sammenfallende med origo i et koordinatsystem. Og så skal vi tegne et par vinkler her sånn. Vi tegner med blått en linje som går fra origo og så ut til et punkt som vi kaller for Q. Og så sier vi at denne danner en vinkel V mellom den positive delen av x-aksen og den blå linja. Koordinatene til punktet Q, det blir da kosinus V, komma sinus V som første og andre koordinat. Så lager vi oss en ny linje, tegn med rødt. Den går fra origo og så ut til et punkt P. Og så sier vi at vinkelen mellom den positive delen av x-aksen og den røde linja, den kaller vi for U. Så den vinkelen er da U. Og koordinatene til punktet P blir jo da kosinus U, komma sinus u på denne måten. Det vi skal prøve oss å se nå er om vi kan si noe om differansen mellom disse to vinklene. Og det er jo denne vinkelen her, som jeg markerer med grønt her, som er differansen mellom den røde linja og den blå linja. Altså u minus v er da den åpningen her sånn. Og for å prøve å si litt noe om denne differansen, så tenker vi oss at vi ser på disse linjene som vektorer. Vi skal nå se på OP-vektoren, altså posisjonsvektoren, til punktet P, og så skalarproduktet mellom OP-vektor og OQ-vektor. Og her kjenner jo vi koordinatene til punktene, og de er det samme som posisjonsvektoren, så her har vi at dette blir kosinus u, komma sinus u, og dette skal da prikkes med kosinus v, komma sinus v, da vi skal lære produktet. Og regneregelen her er at vi tar første koordinaten i den første vektoren, og ganger med første koordinaten i den andre vektoren. Og så skal dette adderes med andre koordinaten i den første vektoren, ganget med andre koordinaten i den andre vektoren. Slik at vi til slutt ender opp med at dette her blir kosinus u ganget kosinus v pluss sinus u ganget med sinus v. Så her har vi da et uttrykk for skalarproduktet mellom disse to linjene, når vi tenker på de som vektorer. Så vet jo vi tidligere at hvis vi hadde to vektorer, da, for eksempel A-vektor og B-vektor, så hadde vi en sammenheng her nå, fordi at hvis vi tok A-vektor og prikket med B-vektor, skalarproduktet mellom de, så kunne vi skrive at dette er det samme som å ta lengden av A-vektor og gange med lengden av B-vektor, og så gange med kosinus til vinkelen mellom de, for de har jo en vinkel mellom seg. Det er det vi skal gjøre nå, fordi ved å se på det uttrykket her sånn, altså OP-vektor prikket med OQ-vektor, så bruker vi definisjonen som vi har her oppe, så ser vi at dette kan faktisk skrives som lengden av OP-vektor ganget med lengden av OQ-vektor ganget med kosinus
til vinkelen mellom de. Og vinkelen mellom de, det er jo u minus v. Så da får vi u minus v her sånn. Og enda hyggeligere er det jo at lengden av disse her, siden vi jobber i ene sirkelen, er jo at lengden av OP-vektor, den er jo 1, og det samme er lengden av OQ-vektor. Så da sitter vi faktisk bare igjen med det uttrykket her. Og da har vi vist hva dette skalarproduktet er på to forskjellige måter, og da kan vi si at disse to uttrykkene er like hverandre. Og vi kan sette opp at cosinus til differansen mellom to vinkler, u minus v, det er det samme som cosinus til u ganget med cosinus til v pluss sinus u ganget med sinus v. Og her har vi da den trigonometriske sammenhengen mellom to vinkler og differansen mellom de to samme vinklene. Ganske søtt og fint bevis.